Nå skal vi høre Alf Magnus, tidligere leder for Ungdom I Oppdrag. Han har skrevet en ny bok om Hans Nilsen Hauge som vi får gleden av å høre om I kveld. Følg med, fasten your seatbelt og vær med. Hei igjen. Så fint at du fortsatt med. Kjære far, vil du hjelpe meg til å samle mine tanker og stå meg vid og la det du har lagt på hjertet mitt å si bety en forskjell for dem som lytter. Amen. Jeg har hatt en drøm I livet som jeg vet var fra Gud. Og jeg var I Finland og forkynte. Og så en natt så sier Gud til meg I drømme. Alf, jeg ber deg om to ting. Og jeg I drømme så tenkte jeg voldsomt på hva det kunne være. Ville du gjort det samme? Og jeg fant ikke ut av det, og jeg tenkte det må sikkert være noe vrient, noe vanskelig, noe skikkelig utfordrende. Og så etter en kunstpause da, så sier Gud, stol på meg og vær min venn. Og jeg hadde I drømme hakeslepp. Hæ? Det alt? Ja, men det jo lett, trodde jeg. Og jeg sa, ja. Og jeg våknet I en gledesrus som, nå ikke jeg den som har mye peiling på rus, men jeg har aldri vært så glad, hverken før eller siden. Og jeg lurte på, hvorfor var jeg så glad? Var det slik at Gud var glad? Og at en ville være hans venn? Gud har mange medarbeidere, men hvor mange venner har han? Jeg tror Gud på jakt etter vennskap. Og å stole på han, det utfordringen. Ok, dere, jeg skal si litt om min helt, utenom Jesus da. Fordi jeg ble jo en kristen på Universitetet I Oslo, og jeg tenkte, det jo veldig godt for meg å bli en kristen. Men det bare godt for meg? For enkeltmennesker? Eller mon tro om troen, når den slår rot I manges liv, om det blir godt for omgivelsene? Ja, for et helt samfunn. Og så tenkte jeg, vekkelse det jo en fortettet situasjon hvor mange kommer til tro og en radikal tro og et radikalt liv setter det spor. Og så begynte jeg å studere vekkelser I kirkens historie og endte opp med å skrive om den vekkelsen som kom I kjølvannet av Hans Nilsen Hauges forkynnelse. Og det har jeg tenkt å bare dele noen tanker med deg om mine funn. Og nå det slik at før jeg satt meg på toget I går til Oslo, så skrev jeg ferdig en ny bok om Hauge. Og forlagssjefen mener at den kan bli klar I slutten av januar til en annen mannskonferanse. Der Stefan og jeg begge var talere tidligere I år. Men altså Hans Nilsen Hauge og hemmeligheten bak hans eventyrlige tjeneste tema I siste del av den tid jeg blitt tildelt. Historikeren og forfatteren Karsten Alnes har sagt om Hauge, eller har sagt om Norges historien, han historiker og skrevet et historieverk, at det to menn som har forandret Norge, Olav den Hellige og Hans Nilsen Hauge. Ja, det store ord. Og det noe mange andre. Men han har I hvert fall sett noe betydningsfullt ved den mannen, selv om historikere, sekulære historikere, stort sett har underkjent betydningen av hans liv og virke.
Derfor så håper jeg at den boken som da kommer ut i januar 2020 vil kunne rette på det. For jeg vil at en ny generasjon unge mennesker skal bli kjent med Hauge og det han har betydd for å få tro på evangeliet som en kraft til endring. La oss ta en titt på det samfunnet som Hauge ble født inn i. Han ble født 3. april 1771, på slutten altså av 1700-tallet. Se for deg en fattig nasjon, utarmet, tilbakestående, få egne institusjoner, ikke engang en fungerende grunnskole. Nasjonen er styrt fra utlandet som koloni. Befolkningen er på litt under 1 million. 9/10 av befolkningen er bønder, og de er bundet til stedet der de er født og vokser opp. De har ikke lov til å reise i Norge. Da må du ha pass hvis du skal reise innenlands i Norge. Og pass blir bare utskrevet til embetsmenn og handelsmenn. Det er ulovlig å samles, sånn som vi gjør her, uten at det er en kontrollør fra myndighetene til stede. Mange er uten lese- og skriveferdigheter. Målet er livberging med stadig uår og feilslåtte avlinger. Landet jeg beskriver er Norge på den tid min oldefar ble født, i begynnelsen av 1800-tallet. Er du så gammel, Alf? Din oldefar? Ja, han var født i 1812. Han var tenåring da Hauge døde. Er det mulig? Ja, jeg tror det. Hvordan var den åndelige situasjonen i Norge på slutten av 1700-tallet? Alle prester i Norge var utdannet i København. Vi hadde jo ikke noe universitet. Og den motetanken som regjerte i akademia den gangen, det var rasjonalismen. Alt som ikke kunne naturlig fattes av forstanden, det var avskrevet som myter og legender og ikke sant. Derfor så var alle overnaturlige ting i Bibelen radert ut. Det var også meget sterke reaksjoner mot kristendommen, fordi man hadde hatt en kristen pietistkonge fra 1730 til 1746, 16 år, Kristian den sjette, og han innførte lovforbud mot teater, mot forlystelser, gapestokk, forbanning, og hvis du unnlot å gå i kirke. Og da han døde, så ble det en voldsom motreaksjon. Og et hat mot kristendommen, som for han ville gjøre nordmannen from, eller dansker og nordmenn, fromme gjennom loven. Dette ble en veldig vanskelig tid. Og bare for å si få et lite glimt av hvor ille det stod til rent åndelig talt, la meg sitere hva biskopen i Kristiansand fikk seg til å si som avslutning på en preken i Kristiansand domkirke. Biskop Peder Hansen sier slik: «Hver ærlig norsk og dansk borger anroper Odin, den allgode, om hell for sin elskede Frode. Hill, hill, Kristian Fredrik.» Grundtvig, som var en samtidig med Hauge, opplevde denne tiden på følgende måte. Han sier: «De 10 store forfølgelser i oldkirken og all den formørkelse som pavedømmet huset i sitt skjød i middelalderen, kan slett ikke sammenlignes med det som skjedde i kristenheten fra den franske revolusjons utbrudd 1789 og til Napoleons død 1821. Den franske revolusjonen rystet jo hele Europa. Det var jo kongehusene som styrte, og man var fryktelig redd for oppstand og opprør. Tiden var preget av frafall og forfall, og kirkesøkningen gikk dramatisk tilbake. Bare for at du skal få en idé om Oslo. I 1801 så var Oslos befolkning 8931 borgere. Oslo.
Det vår i Norge, dagen 5. april, året 1796. Hans Nilsen har akkurat feiret 25-årsdagen sin, og han går bak plogen og pløyer. Bare det forteller oss at Østfold var en fremskreden del av Norge, fordi på Jæren gikk man bare hakket i bakken. Og så synger han en salme som var veldig inn den gangen, og den har vi fortsatt i salmeboken i Norske Kirke. Men forut for dette er en tid med kamp inni ham. Han vokste opp i en gudfryktig familie, det var husandakt både morgen og kveld. Han trodde selvfølgelig på Gud, og kjempet med lyst, begjær, ønske om å bryte ut av sin fattigdom og bli æret av mennesker, og prøvde seg i Fredrikstad uten at det førte til noe bra i det hele tatt, og kommer da litt sånn slukøret hjem til farsgården. Og han lengter etter Gud og lengter etter å få fred i sjelen, og ofte sier han at han knelte ned ute på marken og ba til Gud. Og så går han da denne dagen og synger. Det var jo tidlig vår da. Global warming allerede den gangen, tydeligvis. 5. april og pløye. Jeg bor på en bondegård, så jeg vet at det veldig tidlig. Og så kommer han til andre verset i denne salmen. Jesus, din søte forening og smake. Og da lyder verset slik. Styrk meg rett kraftig i sjelen der inne, at jeg kan finne hva ånden formår. Ta meg til fange i tale og sinde. Led meg og lokk meg så svak som jeg går. Meg og hva mitt er jeg gjerne vil miste. Når du alene i sjelen vil bo, om seg omsider på døren må liste, hva som forstyrrer min inderlige ro. Da skjer det noe dramatisk. Det er helt åpenbart at han må ha vært helt oppriktig og ønsket det han sang. For da skriver han 25 år senere om denne begivenheten, for han er ganske vis. Han fortalte ikke folk om denne opplevelsen av frykt for at folk skulle tro at det å bli kristen måtte skje etter et skjema. Men altså 25 år senere så skriver han: Nå ble mitt sinn så oppløftet til Gud at jeg ikke sanset meg. At min sjel følte noe overnaturlig, guddommelig og salig. At det var en herlighet som ingen tunge kan utsi. Det minnes jeg så klart som om det skulle ha skjedd for få dager siden. Da Guds kjærlighet så overvettes besøkte meg. Ingen kan fradisputere meg dette, sier han. For jeg vet alt det gode i min ånd som fulgte fra denne stund. Især den inderlige, brennende kjærligheten til Gud og min neste. At jeg hadde et ganske forandret sinn, en sorg over alle synder, en begjærlighet om at menneskene skulle bli delaktig med meg i samme nåde, og en særdeles lyst til å lese i den hellige skrift. Det er interessant. Lysten til Guds ord kom som en frukt av denne, som Ola Rudvin kaller det, indremisjonshistoriker, åndsdåp, som Hauge opplevde der på jordet. Og så sier han videre: Da var det liksom jeg så verden ligge nedsenket i det onde, hvilket jeg sørget meget over, og ba om at Gud skulle forhale straffen så noen kunne omvende seg. Jeg ville nå gjerne tjene Gud og ba at han skulle åpenbare for meg hva jeg skulle gjøre. Da gjenlød det i mitt indre: Du skal bekjenne mitt navn for menneskene og formane dem om å omvende seg og søke meg mens jeg er her å finne, kalle på meg når jeg er nær og rør ved deres hjerter, så de kunne vende seg fra mørke til lyset. Vi hørte tidligere i dag omvendelse. Det var det første Johannes Døperen forkynte. Det var det første Jesus forkynte. Det var det første apostlene forkynte. Det er veien til vekkelse. Det var en omvendelse som skjedde med Hauge. Og det var det kallet han fikk til et folk som var 100% barnedøpt. Og som alle ble konfirmert, som måtte pugge på en topp i dag. Og katekismen. Og som Luther sier, i verden så vrimler det av døpte hedninger. Det gjorde de i Norge den gangen. Du blir ikke kristen
bare ved sakramenter alene. Det må være en levende tro til stede. Og denne aprildagen har egentlig satt en skille, et skille i vårt folks historie. Ingen av oss ville ha hørt om denne mannen hvis ikke det var for at Gud møtte han på en så dramatisk måte den aprildagen. Og det avgjørende var selvsagt at Hauge sa ja til det kallet han fikk. Allerede første dag så ble to av søstrene, han hadde 7 søsken, ble to av søstrene omvendt. Og resten, i løpet av kort tid, så hele familien ble frelst. Og han var altså så full av energi etter det gudsmøtet, at han hadde ikke behov for å sove på 2 uker og spise. Så han tvang seg, sier han, til å spise for å stogge en bekymret mor. Og så begynte han å besøke naboer, og han kunne komme og banke på. Og hvordan står det til her, kunne han spørre. Og folk begynte å gråte. Han sier selv at det var en atmosfære rundt meg. Det var som om det var et lys over meg, sa han. Så folk ble berørt bare av en setning. Nå var det ikke slik at alle sanksjonerte dette budskapet, og alle sa ja. Nei, de aller fleste forskanset seg, fordi hvis du kommer med Guds kraft, så blir det en konfrontasjon, og de som er åpne, de tar imot, og de som blir, ikke vil åpne seg, de må slå kontra. Og han er en dag ute og hugger ved i skogen, og han sier, Gud, ta fra meg dette kallet. Det er ingen som hører på meg. Send en biskop, eller noen med autoritet og posisjon i samfunnet, kanskje de vil høre på den personen. Men meg hører de ikke på. Så han kjente på motløshet, apropos. Og så sier Gud til han, jeg har ofte valgt meg ut de små i samfunnet, dem som gikk bak plogen og gjette budskapen. Ok, ja vel. Og siden så kranglet han aldri mer med Gud om kallet. Han begynte å gå lengre, radiusen ble stadig lengre, og han året etter, tredje juledag 1797, så holder han oppbyggelse hjemme hos noen slektinger utenfor Fredrikstad, og plutselig så kommer sognepresten, Feiermann, og en løytnant og 2 soldater inn i stua og arresterer ham. Han har brutt en lov i Norge, konventikkelplakaten, som forbød mennesker å komme sammen for å høre Guds ord uten at en øvrighetsperson var til stede. Dette var et privat hjem, og Hauge hadde loven på innerlomma, og han ba om å få lese den høyt, for det var nemlig ingen straffebestemmelser i denne merkelige loven. Men det fikk han ikke, og han fulgte lydet med og ble arrestert og satt i fengselscelle. Så sier myndighetspersonen at ok, du skal få slippe ut hvis du lover å slutte med denne virksomheten og holde møter. Nei, på de betingelsene så tar jeg ikke imot friheten. Og så satt han der, og så skrev han like godt en bok mens han satt der. Og så slapp han ut likevel. Og denne boken da, det var på en måte en selvbiografi, og så veien til frelse. For prestestanden i Norge, de hjalp jo ikke mennesker til å finne veien til Gud. Så han måtte bøte på det, og så måtte han også kontre mange av de ryktene som svirret i de indre østlandsbygder om denne merkelige mannen. For det var jo noe helt unikt, det har aldri skjedd før i folks minne, at en ustudert bondegutt skulle gå rundt og preke. Det var noe helt nytt. Og så lot han sin eldre bror Ole, som var lensmann, lese gjennom manuskriptet. Ole sier, du kan ikke skrive det her. Da kommer du til å bli satt i fengsel. Ja vel, tenkte Hauge, det kanskje jeg får stryke det da. Men så tenkte han, nei, men jeg kan jo ikke
Det er jo sant, er det ikke det da? Når han refser av myndighetene og refser prestene i beste profetiske stil. Jeg kan jo ikke begynne min karriere med å gjøre kompromiss. Nei, det får stå som det sto. Tok med seg manuskriptet og gikk de 12 milene til Kristiania, til Oslo, for å få det trygt. Jo nærmere han kom Oslo, jo mer engstelig ble han. Og djevelen var, han sier det var som om djevelen satt på skulderen og sa, du er, hvem er du til å skrive sånt? Hvem er du? Hvilken autoritet har du? Og, er du sikker på at Guds ord er sant? Og, hva vet du som ikke de andre vet? Og, til slutt så var han meget spak da han tråkket inn på det ene trykkeriet som fantes i Oslo den gangen, eller Kristiania. Og trykkeren var ikke der, men en av svennene var der. Han tittet på manuskriptet og sa, nei, dette vil ikke folk lese. Gudlig stoff har ingen appell i dag, kan du vel skjønne. De har lystige viser og morsomme historier, det vil folk gjerne høre. Ja, han sier han var så spak at han bare lusket ut og kom tilbake neste dag. Og så la han 13 daler som han hadde spart opp på bordet foran trykkeren, og det gjorde under. Og han fikk trykket boken, og det ble den første av over 36 eller 37 skrifter som han fikk utgitt i sin levetid. Og hans bøker ble omsatt i en størrelsesorden av mellom 200 og 250 000 i en befolkning på under en million. Han var Norges største forlegger og mest leste forfatter i sin samtid. En ustudert bondemann. Og hans ortografi var helt bak mål. Men bøkene gikk som varmt vettebrød. Han gikk på nyåret 1798 oppover langs Mjøsa. Opp til der hvor jeg bor, og han kom ut i Stangebygden og så det vidspredte landet og alle disse vakre gårdene som lå på rekke og rad, så ble han så betatt. Han skulle til et marked, grunnsettmarkedet på Elverum, som åpnet det året 6. mars, for å spre bøker og for å vitne. Og så tok han inn på en gård som heter Berg i Stange kommune, der hvor jeg bor, og sønnen på gården, Ole, som var 19 år, ble frelst. Og så neste gård, Hemstad, der var nest eldste gutt, Lars, ble frelst. Og så ble det faktisk en vekkelse i Stange, der hvor jeg bor. Så meget så at sognepresten skrev et sint brev til kanselli i København, altså regjeringen, og sa at det har blitt uholdbare tilstander i sognet. Hundrevis av mennesker forlater sine boliger og går til sine såkalte samlinger. Det har blitt forferdelige tilstander. Nå må myndighetene gripe inn og få satt en stopper for uvesenet. Ja vel. Hauges søster, yngre søster Karen var også i mine trakter der hvor jeg bor og hadde møter. Og der kom sognepresten i Vang kirke, Abraham Pil, med øvrigheten på slep, inn på møtet og fikk dratt henne ut, og med lensmanns hjelp sendt henne hjem til gården Tune i Østfold. Og så skriver hun brev til broren sin og sier, hva skal jeg gjøre? Jeg har så lyst til å dra ut og vitne, men mor og far er redde for at jeg havner i fengsel. Og så spør hun broren sin om råd. Karen ble en av de eldste lederne i denne bevegelsen, faktisk. Hauge kom aldri opp Østerdalen, men Ole Berg og Lars Hemstad, de dro oppover Østerdalen med Hauges bøker. Og en av disse bøkene havnet i hendene på en ung jente som het Sara Aust i Vingelen i Tolga kommune i Nord-Østerdal.
Og hun leste dette her, og hun hadde lært seg på en topp i den utenatt, og var en meget intelligent jente, og hun begynte å vitne og synge, og skrev faktisk egne sanger. Og etter hvert begynte hun å reise og forkynne om Jesus. Og dette var jo totalt uhørt, at et damemenneske skulle reise rundt og forkynne. Så var det noen menn da, som dro over fjellet til Gudbrandsdalen, fordi Hauge ble jo arrestert i Trondheim, og hadde vekkelse på Leinstranda. Så stiftsamtmann Grev Molte i Trondheim, han syntes dette var så bra, at han foreslo for Hauge at han også skulle dra til Strinda for å stoppe fylleriet. Men biskopen var av en annen oppfatning, og han fikk sørget for at Hauge ble fengslet, så julaften 1799 så ble han og Lars Hemstad satt i fengsel. Dette er nå mitt sjette fengsel, skriver Hauge. Og han skriver en salme på julaften, som faktisk fortsatt finnes i salmeboken. Og etter 3 måneder i fengsel så har han skrevet en postille, altså en prekensamling over alle kirkeårets tekster på 900 sider. Så han var ikke akkurat passiv, kan du si. Satt ikke og sørget og syntes synd på seg selv. Og så kommer han gående da nedover Gudbrandsdalen, og så kommer disse 6 menn fra Vingelen i Tolga over fjellet og treffer Hauge og sier, du, det er skjedd noe hos oss. Det er en jente som heter Sara, som driver og flyr rundt og vitner om Jesus. Det går vel ikke an, hva sier du til det? Ja, sier Hauge, har hun greie på det hun snakker om da? Ja, det må de innrømme at det hadde hun virkelig. Hun satt seg nøye inn i ting. Ja, er hun ordentlig og huslig, spurte Hauge. Hun overgår dem alle, sier de. La henne holde på, sa Hauge. Og så Hauge, han så talenter i unge mennesker, for det var en ungdomsvekkelse. Og alle vekkelser som jeg har studert begynner som ungdomsvekkelser. Kommer det vekkelse i Norge, så kommer det først blant de helt unge. Og det er ikke sikkert at det kommer på den måten vi ville foretrekke at det skulle komme. Men så Hauge oppmuntret alle som han gjenkjente hadde gaver til å spre budskapet. Hauge dro til København ut på sommeren 1800 og hadde med seg en ung gutt til å hjelpe seg. Og han hadde 4 trykkerier som gikk hele sommeren for å trykke bøker. Det var ikke kapasitet i Norge til å dekke behovet. Og han sto opp klokken 3 om morgenen og la seg klokken 10 om kvelden og sto for korrekturlesning og innbinding av bøker sammen med Kristoffer Grøndal. Og denne Kristoffer Grøndal, han startet et trykkeri i Kristiania. Og han og en annen haugianer, Cappelen, Jørgen Wright Cappelen, startet et forlag. Og de slo seg sammen, og så ble det Cappelen Grøndal, som er blitt Cappelen Dam, som er Norges største forlag i dag, eid av Bonnier. Men det begynte altså med haugianere. Og det er noe av det som er litt spennende med Hauge, det er at han på en måte så nøden rundt seg, han så fattigdommen, han så mangelen på tiltak, han så at det var privilegier, at de som styrte handelsnæringen i norske byer, de hadde privilegier fra kongen, og nådde den som trengte inn på deres territorium. Men Hauge, han brøt med alt dette her. En dag så får han høre at det er trykkeri til salgs i Kristiansand. Riktignok forfallent og dårlig stand. Og så tenker han, trykkeri, det må vi ha. Vi må jo komme ut med budskapet. Og så har han en venn i Mjøsa, ikke i Mjøsa, men på Helgøya i Mjøsa, som heter Bakkerud, og så sier han, du, dra til Kristiansand. Jeg skal snakke med noen venner, og så skal vi ha en liten sammenskuddssak, og så kjøper du det trykkeriet og får sving på det. Ja, Bakkerud, han gjorde sånn som Hauge sa, det gjorde de fleste faktisk.
Så han var, kan du si, en sånn mild og forsagt og snill og myk leder, som ikke trådde noen på tærne. Nei, han var ikke det. Han var tydelig. Han var frimodig. Og når han så en mulighet og så et talent, så han befalte ikke, men han kom med forslag. Og fordi han hadde hjulpet dem til å komme til en levende tro, så fikk de veldig tillit til ham, og så handlet de på det han sa. Og Bakkerud dro til Kristiansand og drev dette trykkeriet opp. Så døde kona hans, og det var en tragedie. Ikke bare følelsesmessig, men det var nemlig slik at du hadde de ansatte i kosten, i logi og kost. Og når du ikke har en kone, så hvordan skal du fø og holde orden på hus og heim og de ansatte og deres behov? Så sier han til Hauge, du, jeg må dessverre selge. Nei, det går ikke an, sier Hauge. Du må få deg en ny kone. Nei, det hadde han ikke tro på at han kunne greie. Jeg skal se hva jeg kan gjøre, sier Hauge. Og her i Kristiania, dette er i 1809 nå, Hauge er egentlig frihetsberøvet, men han får komme ut av fengselet, og han treffer da venner, og så sier han til en jente i denne venneflokken som de har her i Kristiania, så sier han til Lucine, hun er fra Toten, og han er en dyktig jente, og sier han, du, kom her, jeg har et forslag. Saken er den at Bakkerud, han er i beit for en kone. Kunne du tenke deg å gifte deg med han? Ja, men det er hemmelig forlovet. Med hvem da? Ole Pedersen, Mo fra Røros. Å ja, Ole, ja. Ja, men han kjenner jo, han er jo også her. Jeg kaller på Ole. Du, Ole, hør nå her. Du kan jo ikke brødfø en familie. Du er jo ikke utdannet til noe som helst. Hva om din forlovede gifter seg med Bakkerud, og så skal jeg gi deg opplæring hos en venn i Trondheim som driver stort, Arnt Solheim. Ja, og så gråter de litt, og så føyer de seg. Og hun reiser til Kristiansand. Ja, men dette er jo et overgrep, tenker du. Det du skal ha i tankene, det er at på den tiden så var det arrangert ekteskap i Norge. Det var foreldre og foresatte som stort sett bestemte hvem barna skulle gifte seg med. Så vi må ha det i bakhodet, selv om dette er drøyt. Ja, hun drar dit, og de har et lykkelig ekteskap som varer i cirka 5 år, så dør Bakkerud. Og Hauge får jo høre om dette, så skriver han brev til Ole, kysten er klar. Nå er han ferdig utdannet. Nå får du din elskede og businessen på kjøpet. Og jeg har skrevet et eget kapittel om akkurat den, hva som skjedde videre, så det overlater jeg til lesning senere. Men Hauge var, ifølge professor på NTH, altså Norges Handelshøyskole, NHH, Grytten, han sier at han var en gründer av de helt sjeldne i norsk historie, Hauge. Han startet egne bedrifter, og han fikk sine venner i gang med bedrifter i en tid av nedgangstid med store fallitter, konkurser, dårlige konjunkturer, pengemangel, etc. Så Hauge på en måte fikk skapt nytt liv i næringsveier i by etter by i Norge. Så han var med å forandre økonomien. Han var også med å forandre jordbruket, for han var jo selv en gårdbruker. Og han reiste gjennom Danmark, og han reiste mer enn noen annen i Norge. Han reiste 1500 mil i løpet av 7 år hvor han drev og reiste rundt i Norge. Det var ikke noe tog og fly og buss og bil, det var bena. Han gikk på bena. Faktisk, han småsprang fra sted til sted.
Og forestill deg, det går rykter om at Hauge kommer. Og han nå i noens øyne beryktet, og hos andre berømt. Og man begynner å samle seg i en stue. Og så det noen som på utkikk. Og så sitter man der, og så bygges forventning opp. Det liksom ikke aviser at det, ja, du har de og de møtene, ja, de, ja, nei, det, og det var kul, ja, kanskje vi skal gå på det møtet. Nei, det var ikke sånn. Det var ikke noe underholdning, det var ikke noe TV, det var ingenting som skjedde. Men Hauge var på vei. Og så satt man der, så sang man kanskje en salme sammen, og så satt man der, og så bygget forventningen seg opp, så kommer Hauge. Åpent. Og folk kommer til tro på hvert sted han var. Så kom folk til tro. Og så skrev han brev til dem. Vi har bevart 509 brev etter Hauge. Jeg har lest alle 509. Og jeg har sittet på Norsk Kjeldeskriftinstitutt, Historisk Kjeldeskriftinstitutt, og lest over 700 haugianerbrev i avskrift. De som kunne skrive i Norge av bøndene, hadde lært seg å skrive ved å kopiere Hauges handwriting. For de ville jo gjerne svare. Brevvekslene. Og så kom noen av disse ungdommene som har blitt frelst, og som hadde gaver til det, kom de og forkjente. Og så skrev de brev til hverandre. Og folk som ikke visste om noe annet enn heimbygda og grenna, de plutselig ble en del av et større nasjonalt fellesskap. Vi vet om hverandre, sa de. Og man utviklet ikke bare informasjon om åndelige ting, men også praktiske ting. Og Hauge, som var jordbruker, han kom til gård, så ofte så tilbyr han seg å jobbe. Og så sier han, ja, men kanskje du burde grøfte her. Kanskje du burde gjøre sånn. Og du må få et bedre redskap. Og fordi han var av deres egne, og fordi han hadde vært med å føre dem til tro, så tok de etter hans forslag. Og i løpet av relativt kort tid så fikk du små grupper av nye troende rundt i bygd etter bygd. Og de tok ansvar for egne liv. De omvendte seg. De begynte å bli renslige. De begynte å interessere seg for at barna skulle lære å lese og skrive og bli innsatt i den troen foreldrene hadde fått. Og så ble de ganske snart en elite i ordets egentlige og beste betydning. De ble foregangsmenn og kvinner som andre begynte å se opp til. Og etter 1814... Når Norge fikk en ny konstitusjon, en grunnlov som åpnet for allmuen, for bøndene, til å bli representert på Stortinget, hvem var det som var naturlig å velge? Det var haugianere. Det var haugianerne som tok det politiske lederskapet i Norge. Og for første gang i 1833 så var bøndene i flertall på Stortinget. Og Morgenbladet skrev at det var et pøbelstorting. Og når man var redd for at denne allmuen skulle hevne seg på embetsmennene som hadde undertrykket dem i generasjoner. Men disse var ikke grepet av hevntanker. De hadde fått en helt ny innstilling. De hadde lært seg å sette ord på sine tanker i sine samlinger. De kunne lese og skrive. De hadde en forståelse av noe mer enn bygda. De skjønte at de var en del av et stort nasjonalt fellesskap, og de ble konstruktive ledere for det nye Norge. Myndighetene var etter Hauge hele veien. Jeg har sittet på universitetsbiblioteket og lest i de få avisene som var i Norge den gangen, hvordan de latterliggjorde, kritiserte, dømte Hauge og hans medarbeidere. Men han bare fortsatte. Inntil 1804, på høsten, så kommer han etter et besøk i Danmark til Eiker, hvor han hadde vært med sammen med sin bror og startet en papirfabrikk, som for øvrig produserte det fineste papiret i Norge, som de brukte på Eidsvoll-samlingen, da de skrev grunnloven for øvrig. Og der det en lensmann som veldig geskjeftig, og som arresterer Hauge. Og som vanlig, så dette er 11. og siste gang han blir arrestert. Han blir satt håndjern på og satt i arrest i Hokksund.
Og nå det alvor. Nå det regjeringen som slår til mot ham. Han hadde trodd selv at det var bare enkelstående embetsmenn som var fintlig innstilt til troen som hadde angrepet ham. Men nå var det sentralmyndighetene, kongen selv, som stod bak arrestasjonen. Og han sitter der med lenker i en måned, og så blir han ført om natten, om mulig med militær eskorte, til Kristiania og satt i rådhusarresten. Og der ble han sittende. Og da jeg studerte dette her på universitetet og skulle skrive en avhandling til magistergraden i sosiologi, så var det en dag jeg liksom plutselig var til stede i cellen. Og han sier selv at han som hadde vært så virksom, som var så sterk, som legemlig sterk og på alle måter, han fikk ikke trekke frisk luft mer enn 3 ganger på det første året. Og underernært, feilernært, ingen motion, fikk ikke lese, fikk ikke skrive, fikk ikke besøk av venner. Det var 2 jenter som gikk barfot fra Rygge til Kristiania for å besøke ham. Og alt de kunne se var en gusten skikkelse bak gitteret. Og de gikk gråtende hele veien hjem. En annen venn fra Voss gikk helt fra Voss uten heller å få snakke med ham. Og så mens jeg sitter der på Blindern og tenker på dette her, så er det liksom plutselig som jeg er til stede. Og jeg vet ikke om dette har skjedd, men plutselig så var det som om det var en stemme som talte til Haug og sier: «Du er en tosk, Hans. Sitte her og råtne i et fangehull. Kast vrak på troen og kom ut mens det enda er liv i deg. Kan skjønne det er ikke noen Gud til. Og hvis han var til, så er han ikke verdt å tjene. Se hvordan han behandler deg.» Så var det akkurat som det var en annen stemme. Mye stillere. «Hans, husker du den sangen du sang for mange år siden? Meg og mitt der, jeg gjerne vil miste, om du alene i sjelen vil bo. Jeg vet du mente det, var derfor jeg møtte deg så kraftig. Er det fortsatt sant, Hans?» Altså, jeg vet jo ikke om dette har skjedd, men jeg vet at han skrev senere under fengselsoppholdet om hvilke fristelser og kamper han hadde der i ensomhet. Men hva kan vi si? Da han omsider slapp ut, og rettssaken, den endelige dommen falt, lille julaften 1814, så lød den på 1000 spesidaler sølvverdi som straff. Han som hadde bare gjort vel, og en like stor sum i saksomkostninger. Det var 1 promille av statsbudsjettet den gangen. Vennene trådte til og betalte. Var han bitter? Han var ødelagt helsemessig. Han døde relativt ung, som 53 år, 10 år etterpå. Men han var ikke bitter. Han ble gift med Andrea, fikk en sønn. Kona døde i barsel. Han kalte sønnen Andreas. Så ble han gift om igjen med Ingeborg, Olsdatter. Og da hadde vennene hjulpet han med å kjøpe Bredtvet gård, og der han hadde 30 mann i kosten, ødelagt helse, men bygget opp gården. Og nå kom Norge til ham. Før hadde han gått til Norge. Nå var helsen så elendig at han kunne ikke reise, men folk kom til ham. Og i 1824 på våren, så greier han ikke å uttrykke seg lenger. Han har vanskelig for å puste, og Ingeborg sier: «Jeg får ikke tak i hva han vil si nå. Jeg får ikke tak i hva han sier.» Og så manner han seg opp, og så sier han: «Følg Jesus, o du evig gode Gud.» Og så dør han. Tenk deg det. Etter all den overlast, all den urettferdige behandlingen, det fengselsoppholdet som knekket ham fysisk. Hva var det han sa? «O du evig gode Gud.» Det var verdt det.
Noen større mann enn han har vi ikke hatt, sier Alexander Kielland. Det er på tide det går opp for oss. Så kanskje har Karsten Alnæs rett, at han var en av dem som fremfor mange, mange andre var med å skape Norge, slik som vi lærte landet vårt å kjenne. Og så kan vi si, ja, hvordan er det med oss da, i dag? Og har jeg noen minutter til? Nei, fordi jeg tenker liksom, ja, er det noe vi kan ta med oss? Er det en arv? Er det noe vi kan omsette i våre liv? Er det noe som kan hjelpe oss? Vi lever i en helt annen tid. Vi lever i en velstand. Vi lever i et velorganisert samfunn hvor staten tar hånd om oss fra vugge til grav. Toppen av kransekaken, det rikeste landet i verden. Jeg husker jeg faktisk hadde det privilegium å være i audiens på slottet sammen med vår misjonsgrunnlegger, Lorne Cunningham, og så spør kongen om hvordan det kan ha seg at vi er verdens rikeste land. Og så jeg anledningen til å fortelle kongen om Hans Nielsen Hauge. At det kanskje har å gjøre med en 25-åring som gikk og pløyde. Og så forteller jeg kongen noe av det jeg har fortalt deg. Og vi satt der, og køen utenfor av ambassadører og andre som hadde fått audiens, de måtte vente. Kongen var veldig fascinert av dette, og jeg vet han holdt en varm tale om Hauge lenger ut på våren under Skjeberg kirkes 900-årsjubileum. Og han og dronningen kom på en 200-årsmarkering av Hauges kallsopplevelse på konserthuset i Oslo, arrangert av Indremisjonen, som var den gangen. Så det er jo fint at Hauge kan brukes til så mangt. Men hva med oss liksom, som lever nå? Dette er jo norsk historie. Det er jo fint å høre om. Men vi står overfor helt andre typer utfordringer. Og jeg vet ikke med deg, men du følger kanskje litt med på Dagsrevyen, og du leser kanskje noen aviser, selv om stadig færre gjør det. Og da kan man jo kjenne på en liten uro. Denne arven som vi har, den smuldrer opp. Visste du for eksempel at 70% av alle 17-åringer i Norge har opplevd samlivsbrudd hos foreldre og foresatte minst en gang? Jeg ringte til forfatteren som skrev dette i en bok som heter Tøffe valg. Dette kan vel ikke stemme, sa jeg. Jo, sa han. Dette har jeg fra, jeg er forsker, jeg holder på med doktorgrad. Jeg har tall fra Statistisk sentralbyrå, og dette er helt sant. Og jeg møtte han face to face litt senere og spurte han på ny. Han bekreftet, jo, det stemmer. Thun, som skriver i Aftenposten, forteller oss at sambopar som får barn har 3 ganger så høy sannsynlighet for å gå fra hverandre etter barnefødsel enn gifte. Vi ser altså en oppløsning av selve cellen i samfunnslegemet, familien, uten sidestykke i vår historie og vår kultur. Og så tenker jeg på abort. Vedtatt 30. mai 1978 og satt i verk året etter. Det året 1979 så utnevnte Norge moder Teresa fra Calcuttas slum til å motta Nobels fredspris. Og hun drister seg til å si i en fullsatt aula med kongen og regjeringen og Norges elite til stede: hvordan kan vi få fred når mor fører krig mot sitt eget barn, sier hun. Sjokket jo Norge, så det holder. Men siden den gangen så har vi avlivet 560 000 barn
før de så dagens lys i dette landet. Og jeg kan fortelle deg fra Israels historie, som demonstrasjonsfolket, så var det en synd de gjorde, som vi hørte her faktisk tidligere i dag, hvor de offret det, la barna sine i glødende hender til guden Moloch, som provoserte Gud, som gjorde at de som nasjon gikk under den gangen. Og jeg tenker på, det er mange ting som urettferdige i samfunnet vårt. Det barnefattigdom, det menneskehandel, det you name it. Selvfølgelig står utfordringen i kø også her hos oss. Men det én ting som provoserer Gud, så det abort. Og noe av det som biskopen antageligvis ikke likte, av det jeg sa i Råde kirke 17. februar i år, da refererte jeg til en bispeuttalelse som kom 2 dager før, hvor de sier at det bedre å bo i et land med abort, legal adgang til abort, enn et land uten slik adgang. I samme uttalelse så hevder de at et foster har krav på verdi og vern fra unnfangelsen. Og hvordan henger det sammen? Det henger jo ikke sammen. Har foster et menneskeverd? Ifølge biskopene ikke annet enn det en gravid kvinne villig til å tilskrive fosteret. Når kirken sier at det ok, at det et gode, hva skal man da mene? Den første katekismen i kristenhetens historie dateres tilbake til år 100. Den ble kalt på gresk for didache, og i det undervisningsmateriellet som dopskandidater måtte lese, står det at abort mord. På lik linje med barnedrap. Det sier det fra den første tid, så har dette vært sett på i kristenheten som en grov synd mot Gud, først og fremst. Og så tenker jeg på 2 år før, så sier det øverste organ i den norske kirke at vi omdefinerer ekteskapet. Altså ekteskapet, det ikke vårt forslag, det er ikke noe vi har kommet på. Det Guds institusjon før menigheten. Det en skaperordning. Det noe Gud ville. Og det har vært anerkjent av kirken fra dag 1. Som hans ordning. Som noe hellig. Og så har øverste ledelse for den kirken som jeg fortsatt medlem av, bestemt at de tar det ut av Guds hender og legger det i et politisk flertallsvedtak. Hvordan ekteskap skal forstås. Det det man kaller på engelsk desecration. Det en abomination. Det en provokasjon mot Gud. Og så har man til alt overmål valgt regnbuen som et banner for denne provokasjonen. Hvem tilhører regnbuen? Det Guds paktstegn. Hans barmhjertighet. Jeg lover menneskeheten. Jeg skal ikke gjenta vannflommen. Jeg skal ikke ta livet av alle mennesker sånn som jeg gjorde den gang. Når du ser buen i skyen, så det et tegn fra meg. Og hva var det Johannes så da han ble rykket opp i himmelen? Han så regnbuen over Guds trone. Det et hellig tegn. Og så har de tatt det som hellig og vanheliget det. Et hån og en provokasjon mot vår Gud. Jeg har rystet. Jeg håper du det. Og nå går man løs på barna våre. Det norske bispemøtet har nedsatt et arbeidsutvalg
som har utarbeidet tanker om hvordan man kan forme en ny forståelse av identitet. Du er ikke sikkert, det er ikke sikkert slik at du enten er gutt eller jente. Nei, alt flyter. Du kan selv bestemme hvem du vil være. Og det er foreningen FRI med såkalt rosa kompetanse som bispemøtet nå mener skal kurse kirkens ansatte. Og som biskopen i denne byen hyller sist sommer i sin preken under Pride. Hallo? Og da klart, nå får de inngang i barnehagene, i skolene. Og vi som henger ved den gamle boken, og de forestillingene, og de normene, og de verdiene, vi vil veldig snart bli betraktet som de onde. Hvorfor det? Jo, for nå skal man omdefinere sin identitet til å være hvem jeg er seksuelt. Så derfor, hvis jeg handler på en måte som strider mot Guds ord, så er det min identitet. Og hvis du går imot det, så går du ikke bare mot noe jeg gjør, men noe jeg er. Da er du ond. Så tenker jeg, når jeg ser alt dette her, tenker jeg, hjelp. La oss dra til Russland. La oss begynne i menigheten til Ola Ishol og lære oss russisk. Eller dra et annet sted. La oss dukke. La oss tie. La oss ikke løfte vår røst. Det kan koste oss jobben. Det kan koste oss vennskap. Det kan koste oss omdømme. Kan det ikke bare være litt greie og ja, men det er vel ikke så farlig. Du, det står om frelsen. Dette er ikke et adioforhånd. Det er ikke valgfritt. Dette er bestemt på annet og høyere hånd. Hvis du vil være en disippel, så må du fornekte deg selv, sa Jesus. Altså hvis, det er ikke noe krav. Hvis du vil være en disippel, da har du visse betingelser. Den som elsker meg, gjør det jeg har sagt. Den som ikke elsker meg, gjør ikke det jeg har sagt. Men hva skal vi i benken, hva skal vi alminnelige, menige, tenke når leder etter leder i dette landet sier at det er ok at krig sier at ja, ekteskap er bra, men hvis du vil leve på din måte, kan du fortsatt være leder hos oss. Vi oppdrar folk til å bli hyklere. Vi oppdrar folk til at det du sier ikke betyr noe. Det er ingen samsvar mellom liv og lære. Og så sier folk, presumptivt, ordentlige, fine, gode kristne, dette er greit. Hva skal vi da som menige tenke? Kanskje det er meg nå er noe galt med. Kanskje jeg er gammeldags. Kanskje jeg ikke har fulgt med i timen. Du følger med i timen. Jeg har lyst til å oppmuntre deg. Dette er tiden for å skinne. Hvis du har lengtet etter at, å, tenk om jeg hadde levd i apostlenes dager, tenk om jeg hadde levd i Bibels tid. Du lever der. Vi er tilbake til utgangspunktet. Vi feiser nyhedenskap. Den første kristne generasjonen møtte hedenskapet face on. Og de overvant. Og du skjønner det. Det er interessant. De tre første kapitler i boka og de tre siste kapitler i boka er omstritt. Det som er omstritt, det er ikke populært. Det skygger vi. Så leser ikke folk hvordan det begynte, og så leser ikke folk hvordan det slutter. Men hvis vi leser hvordan det slutter, så er det Gud som seirer. For han er allmektig. Han kommer til å gjennomføre hele sin plan. Jeg tror at dette er en fantastisk anledning for Guds menighet. Ut av gråsonen. Leve i lyset.
Og dette lille lys, det skal skinne klart. Altså når det dagslys, så ser du ikke et stearinlys. Men det blir bekmørkt rundt deg. Da blir det veldig synlig. Og jeg kan love deg det, at hvis du vil leve 100% for Jesus, overgitt, være en disippel, så kommer du ikke til å tie. Du kommer til å si fra. Og det den måten vi kan få vekkelse på. Vi må leve i vekkelse. Amen. Far i himmelen, jeg bare priser deg. Vi er egentlig fantastisk privilegierte som får leve i denne tiden. Hvor vi kan skinne. Hvor vi kan virkelig være disipler. Hvor ikke alt der går på skinner. Og vi kan ikke forvente applaus fra tribunen. Men vi kan forvente at lengtende, søkende, urolige, engstelige kommer til lyset. For de ser at alt smuldrer opp. Alt forvirringen bare vokser. Er det noen som fortsatt står fast? Er det noen som tror på dette med Jesus? Er det noen som er villig til å betale en pris? De menneskene vil jeg søke til. De kan jeg være trygge på. De som ikke er opptatt av å bli populære, men som er villig til å betale en pris for det de tror på. Sånne mennesker vil jeg søke samfunn med. Amen. Gud velsigne deg, mann. It's a time to shine, to be courageous, to be strong. In the name of Jesus. Amen.